jeg spilte med han i Fredrikstad, og da var jo han en... Han var jo ikke så gammel, men vi var på en måte konkurrenter, for begge spilte venstrekanter, men han, altså maken til støttene, han var ikke den der, jeg skal ikke nevne navn, men det var andre jeg også konkurrerte der med, som jeg fikk inntrykk av, hvis jeg spilte dårlig kamp, satt og jublet litt. Det var ikke Simon Raffen, han var støttende, klapp på skuldra, gratulerte med god kamp, altså... Han unner jeg alt godt. Han er så hel ved, og det er, og mange, jeg tror mange kunne gjort en sånn påtatt gest med litt sånn egeninteresse i bakhodet og spandere øl på supportere. Men det er ikke Simon. Nei. Så jeg bare synes det er veldig gøy at han lykkes, og jeg har forstått det som han er godt likt også, og det fortjener han. Han er svært godt likt. Ja. Akkurat her i Haremottak har vi jo nesten blitt beskyldt for å like en nesten foregått. Jeg har jo til og med argumentert for å bruke han som midtstopper, og det er klart, der bommer jeg jo ja, bommer jeg ganske kraftig. Ja. Men han er da vil jeg prøve den fram på kant igjen. Ja, men han er jo en nydelig fyr. Jeg møtte Simon i, jeg håper å si, romjula. Det var faktisk lille julaften, tror jeg det var. Snikskryt? Da møtte han, ja, nei, det skrytet han. Jeg bidro ikke med noe som helst, det er nesten aldri. Da møtte jeg han fordi da var han på Åråsen og skulle signere en drakt som skulle loddes ut og sånt. Ja. Altså, lille julaften. Ja, ja. Da møtte han opp, ikke noe stress. Men han er veldig oppegående og smart og belest og topp fyr.